I dag skal vi se på hvordan man spiller Hnefatafl. Hnefatafl er et brettspill som vi kjenner til fra vikingtid. Jeg har et spillbrett her som er 9x9 felter, men ofte så spiller man på 11x11. Ja, dette er et spill som har et rekonstruert regelsett. Vi vet ikke akkurat hvordan det ble spilt. Det er en veldig enkel variant som vi går gjennom nå. Hvis du vil spille mer avanserte former for spillet, så er det bare å google, så får du sikkert hjelp til litt vanskeligere regelsett. Hnefatafl er et asymmetrisk spill, så jeg anbefaler at du spiller to runder. En runde som forsvarer, og en runde som angriper, sånn at det blir likt for begge som er med å spille. I Hnefatafl går alltid første trekk til angriperen, som er her, og alle brikkene beveger seg som tårn i sjakk. Så på denne måten. Det er ikke lov å hoppe over brikker. Du kan ikke gjøre sånn. For å ta ut en brikke må den flankeres. Og hvis vi demonstrerer, hvis vi tar et trekk her til siden, og så flytter forsvarerbrikken fram hit, så går angriperen fram. Nå er den flankert, og den er ute. Hvis du selv beveger en brikke mellom to motstandende brikker, så blir den ikke tatt ut. Så dette er lov, nå er den ikke tatt ut. Og du kan også bruke kongebrikken for å ta ut motstandende brikker, akkurat på samme måte som alle andre brikker. En regel i Hnefatafl er at det er lov å bruke enten hjørnebrikkene eller tronefeltet som en brikke. Så hvis jeg viser, hvis forsvareren har flyttet hit, så kommer den angriperbrikke hit, så teller det feltet her som en angriperbrikke, og forsvarerbrikken er flankert og tas ut. Nå har jeg satt opp et eksempel her som viser hvordan flere brikker kan flankeres samtidig. Ved å flytte denne angriperbrikken inn her, så tar vi både ut den og den brikken. Angriperen vinner Hnefatafl ved at kongebrikken tas ut. Dette kan gjøres ved at han omringes av fire motstanderbrikker, og derfor ikke kan flytte. Det ser vi eksempel på her. Kongebrikken kan også tas ut ved å fange han mot kanten av brettet, på denne måten. Forsvareren vinner ved at kongebrikken flyttes til et av de fire hjørnefeltene. Når du et av disse fire hjørnefeltene, her, her, her og her, så har du vunnet. Det er en variant av reglene for å spille Hnefatafl. Det finnes også mange ulike muligheter, så det er bare å søke litt på internett hvis du vil finne alternative regler. Det er ingen som vet hvordan Hnefatafl opprinnelig ble spilt, så alt vi har i dag er et ulike sett med rekonstruerte regler.